skal få. Alle skal få. Alle skal få. Alle skal få. Alle skal få. Ja, jeg kan bekrefte at alle skal få, så lenge det ikke går ut av min lommebok. Vi skal vise noen øvelser man kan gjøre når man trener maksimal muskelvekst. Først skal vi se på benkpress. De sentrale musklene som blir brukt i øvelsen er den store brystmuskel og den trehodede armstrekker. Beskrivelse av øvelsen. Grepvidden kan variere, men litt over skulderbredde er vanlig. Hvis stangen senkes høyt opp mot halsen, større stimulering av øvre bryst. Press stangen opp til armlengde, sakte ned igjen. Underarmene skal være vertikale når stangen hviler på brystet. Pass på! Ryggen rett og unngå unødig belastning på korsryggen. Pust inn når du senker stangen, pust ut når du hever stangen. Ved tung belastning, vær sikker på å ha noen som kan hjelpe til i nærheten, og eventuelt ikke fest låsen på utsiden. Du skal trene med en konstant bevegelse, og på vektstangen skal det være 70-85% av 1 RM. Det skal være 6-12 repetisjoner, 4-6 serier, 1-2 minutter pause, og du kan trene dette 2-3 ganger i uka. Beinpress. Muskelgrupper som blir brukt i denne øvelsen er knestrekkeren og hofteleddstrekkeren. Utførelse. Still setet slik at du har ca. 90 graders vinkel i kneleddet i utgangsposisjon. Skyv med beina til de er nesten strake, slipp så rolig tilbake til utgangsposisjonen. Viktig å huske. Ha skulderbreddets avstand mellom fotbladet. Pass på at du hele tiden kan sikte fra kne og rett ned på tærne. Da unngår du bevegelse innover og utover med kne. Beskrivelse av øvelsen. La knærne være i hoftebredde under hele bevegelsen. Bøy rolig helt til kneleddet er i 90 grader. Press så rolig opp igjen. La ryggen ligge strak inntil ryggputa. Hold hendene på håndtakene. Pass på at hele foten er i kontakt med plata under bevegelsen. At knærne ikke bøyes mer enn 90 grader. Øvelsen som vises nå er for magemuskler og kalles sit-ups på benk. Man starter i oppsatt stilling og beveger seg i et rolig tempo nedover. Du stopper halvveis nede eller litt under og beveger deg rolig opp igjen. Du holder et konstant tempo uten pauser for å oppnå en maksimal muskelvekst. De sentrale musklene er de rette musklene, de ytre og indre skrå bukmuskler og bukens tverrmuskel. What the f- Look, man, look at that thing's teeth. Oh.